Ærede president, la meg begynne med å takke saksordfører for en god redegjørelse av hvordan dette er gjennomført, og takke komiteen for godt samarbeid. Som saksordfører sa, så er jo dette regelstyrte ordninger som fungerer på den måten at gjennomsnitt av lønns- og prisvekst er, hvis den er høy, så gjenspeiles det også i reguleringen. Og for Høyre så er det viktig å ivareta den modellen vi har, og vi kommer derfor til å støtte oppgjøret slik regjeringen foreslår. Det hindrer jo heller ikke den politiske debatten og vedtakene som kan gjøres om ulike ytelser eller nivåer på disse, som referanse til de forslagene, mindretallsforslagene som er lagt inn. Dette handler om hvordan man regulerer, og så kan man senere politisk diskutere innretning eller nivå på ulike ytelser. Så må jeg bare få påpeke, president, at vi har merket oss at regjeringspartiene, og særlig finansministeren, gir uttrykk for at den endrede måten å regulere pensjonen på er et slags politisk grep som skal gi bedre pensjon. Det er viktig å minne om at dette har gått litt frem og tilbake. Frem til 2005-2006 så var det jo den måten vi nå regulerer pensjonen på som var måten det ble gjort på. Så endret Stoltenberg II-regjeringen med gode argumenter om til at man trakk ned 0,75 på lønnsveksten. Men så jo Stortinget og samfunnet for så vidt at etter mange år med svært lav lønnsvekst på grunn av både oljeprisfall og pandemi, at det var riktig å gå tilbake til en ordning som gjør at det blir gjennomsnitt av lønns- og prisvekst. Det er likevel bare viktig, ikke minst av redelighet overfor landets pensjonister, å si at dette er bare en annen måte å regulere på, som vil bety at i noen år vil man få mer, i andre år vil man få mindre enn det man fikk med den gamle modellen. Høyre stemte også for denne endringen i 2021. President, det er altså slik at når vi skal gjøre denne typen vedtak i dag, så tror jeg det er viktig at vi har et bredt flertall rundt måten vi regulerer på. Det viser vi at vi hadde i forrige periode, og det har vi nå, og derfor kommer Høyre til å støtte innstillingen slik den ligger.